I disse dager ønsker vi hverandre et godt nytt år. Og noen av oss sier det så ofte og hører det så mange ganger at vi ikke engang tenker på hva som kan gjøre det nye året til nettopp et godt år. Så jeg har reflektert de siste dagene på hva som kan gjøre 2022 til et godt nytt år. Hva skulle det innebære? For meg, for mine, for oss som kirke og for menneskene rundt oss. Årsskifter, det innebærer jo at vi både ser bakover og fremover. Det er regnskap, budsjett, det er erfaringer og forventninger. Var 2021 et godt år for deg, dine? Gikk det pluss eller minus? Ble det gevinst eller tap? For årsregnskap handler selvfølgelig ikke bare om penger. Alle kan ha nytte av å lage et livsregnskap over barndom, ungdomstid og voksenliv, familie, arbeid og fritid. For det fine med å føre regnskap, det at vi på et eller annet tidspunkt kan få det avsluttet, slik at vi ikke drar med oss det samme underskuddet år etter år. Jeg tror Gud vil hjelpe oss over tid til å slippe tak i det vi tapte, slik at vi kan ta imot nye dager, og med gode gaver, med åpne hender. Jesaja 43, vers 18 og 19 sier, «Dere skal ikke ikke minnes de første ting. Ikke tenke på det som hendte før. Se, jeg gjør noe nytt. Det spirer fram. Merker dere det ikke?» De fleste av oss går ikke rundt og husker årstall uten å forbinde dem med noen viktige hendelser i livet. På godt og vondt. Det var det året krigen begynte. Det var det året da freden kom. Og det var det året da vi gifta oss. Det var det året mor døde. Og det var det året da eldstemann ble født. 2020, det var det året da pandemien kom. Og så håper vi at 2022 blir det året da pandemien dør ut. Har du hørt om annus mirabilis? Et vidunderlig år. For noen år i verdenshistorien blir omtalt nettopp som annus mirabilis. Det er latin, og så betyr det mirakelår eller et vidunderår. Som det året da Isaac Newton oppdaget tyngdeloven, eller i 1905 da Albert Einstein lanserte relativitetsteorien. For oss i Norge så er det jo 1814 da Norge fikk sin egen grunnlov, eller i 1989 da Berlinmuren falt. Og når jeg ønsker deg et godt nytt år, så er det med håp om at 2022 kunne bli et sånt annus mirabilis, et vidunderlig år ditt i ditt livshistorie. Et år der du kan kjenne deg igjen i Davids hyrdesalme. Bade i salme 23. Herren er min hyrde. Jeg mangler ikke noe. Han lar meg ligge i grønne enger. Han leder meg til vann der jeg finner hvile. Han gir meg nytt liv, han fører meg på rettferdighetsstier, for sitt navns skyld, om jeg hen skulle vandre i dødsskyggens dal, frykter jeg ikke for noe vondt. For du er med meg. Din kjepp og din stav, de trøster meg. Du dekker bord for meg like foran mine fiender, og du salver mitt hode med olje, mitt beger renner over. Bare godhet og miskunn skal følge meg alle mine dager, og jeg skal bo i Herrens hus gjennom alle tider. Verdenshistoriens største og viktigste annus mirabilis er uten sidestykke det året da Jesus ble født. Det er historiens høydepunkt. Det er et før og etter Kristus, også i våre liv. Og så finnes det noe som heter annus horribilis, et fryktelig år, et katastrofeår. Det ble aller mest kjent etter at dronning Elisabeth holdt sin tale 24. november i 1992. Og så oppsummerte hun året som hadde gått, og kalte det nettopp hennes annus horribilis. Det var skilsmisser og separasjon i familien. Det var brann med omfattende skader på Windsor Castle. Og så har det vist seg at 1992 dessverre ikke ble det siste annus horribilis for den britiske kongefamilien. For marginene er små, mellom kronår og uår. Og det er bare en bokstav som skiller mellom lykke
og ulykke. Det jo selvfølgelig alt for pessimistisk å si at nå kommer alt å bli verre. Men det helt urealistisk å tro at alt hele tiden blir bedre og bedre. Så vi må være forberedt på å kunne takle begge deler. Derfor har vi mye å lære av profeten Habakkuk i det gamle testamentet. Han var vitne til at det folk han elsket var i ferd med å bli ødelagt på grunn av åndelig frafall og moralsk forfall. I Habakkuk 3, vers 17 står det, «For fikentre blomstrer ikke, vinstokken bærer ikke frukt, olivenøsten slår feil, åkeren gir ikke mat, sauene er borte fra kven, og fjøset er tomt for fe.» Det der er klagesang. Den er smertefull. Men navnet Habakkuk, det betyr en som holder fast. Og jeg undrer profetens overgivelse og tillit til Gud midt i det som må kalles annus horribilis. Hør hva han fortsetter med. «Men jeg vil fryde meg, Herren. Jubel i Gud, min frelser. Gud, Herren, er min styrke. Han gir meg føtter som en hind, og lar meg ferdes på høydene.» Så vi ønsker hverandre et godt nytt år i håp om at 2022 ikke blir et fryktelig år, verken for oss personlig eller for samfunnet, men det gis ingen garantier om fravær fra det vonde. Derfor vi holder fast, sånn som Habakkuk gjorde, at Gud er trofast, og at han har lovet oss sitt nærvær i både gode og onde dager, både i vidunderlige, men også i forferdelige år. Og så kommer det som vi kaller, eller som Jesus kalte, nådens år, et frigivelsesår. Han startet sin offentlige tjeneste med å rope ut nettopp et nådens år fra Herren. Veien fra dåp i vann og ånd med åpen himmel og Guds kjærlighetserklæring ved Jordanelven til den offentlige programerklæringen i synagogen i Nazaret var ikke en dans på roser, snarere tvert imot. Det var et sant helvete. I Lukas 4, vers 1 og 2 leser vi, «Fylt av den hellige ånd vendte Jesus tilbake fra Jordan. Drevet av ånden ble han ført omkring i ødemarken i 40 dager.» Og han ble fristet av djevelen. Ødemarken virket jo som et gudsforlatt sted, men det var ånden som drev Jesus gjennom de 40 dagene i nærkamp med djevelen. Og etter å ha bestått prøven, vendte Jesus tilbake til Galilea, fylt av åndens kraft. Ingen av oss ønsker oss motgang og prøvelser, men det er jo gjennom slike perioder vi blir styrket i troen og utrustet til tjeneste. Det er jo for eksempel godt å vite at den bilmodellen vi kjører har vært utsatt for harde tester i kulde og varme, i tøffe motbakker og bratte hellinger, for at vi skal være trygge på at den tåler det de forholdene som vi kjører i. Og det samme hensikten av prøvene på skolen, vi liker dem jo ikke, men de skal hjelpe oss til nødvendig læring og erfaring, så vi kan gå videre og få større ansvar. Vi ble mildt sagt overrasket da vår Benedikte sa at hun ville søke befalsskolen i forsvaret. Vi trodde hun var mer egnet for catwalk enn feltmarsj. Men hun kom inn og gjennomførte og ble offiser. Men veien fra rekrutt til løytnant var imidlertid ingen dans på roser. Da han fortalte om hva de måtte gjennom på den såkalte helvetesuka, så hørtes det ut som et annus horribilis. Hensikten var selvfølgelig ikke å ta livet eller plage soldatene uten mening, men å gjøre dem i stand til å lede andre og forsvare landet. Og Jesus kom ikke krabbende ut av ødemarken som en slagen mann. Hør hva det står i Lukas 4. kapittel, vers 14-19. I åndens kraft vendte Jesus tilbake til Galilea. Ryktet om han spredte seg over hele området. Han underviste i synagogen og fikk lovord av alle. Han kom også til Nazaret, hvor han var vokst opp, og på sabbaten gikk han inn i synagogen slik han pleide. Og da han reiste seg for å lese, rakte de ham profeten Jesajas bok.
Han åpnet bokrullen og fant stedet der det står skrevet «Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne et godt budskap for fattige. Han har sendt meg for å rope ut at fanger skal få frihet og blinde få syn igjen, for å sette undertrykte fri og rope ut et nådens år fra Herren.» Og de som hørte dette den gangen visste at det Jesus omtalte som nådens år, refererte til frigivelsesåret som bare skjedde hvert 50. år i Israel. Det var et annus mirabilis for enkeltmennesker og for samfunnet. Det innebar, altså frigivelsesåret, personlig frihet for de som hadde mistet den i løpet av disse 50 årene, som satt i fangenskap eller i asyl eller hadde blitt lyst i bann. De skulle få sin personlige frihet tilbake og komme til sitt opprinnelige sted hvor de hørte hjemme. Og så skulle det være sosial rettferdighet ved at forskjellene mellom fattige og rike skulle utlignes hvert 50 år, ved at de som hadde mistet det de eide skulle få det tilbake. Sånn at de som hadde mye, de mistet stadig verdi etter hvert som årene gikk fram mot det 50. året. Og for de som var fattige, kom håpet og ble sterkere og sterkere. De ventet på frigivelsesåret. Og det 50. året skulle alt være av nåde. For da kunne de ikke lenger høste av det de selv hadde arbeidet og sådd. Da fikk ingen som fortjent. Da fikk alle alt av Guds nåde. Hvilket år! Frigivelsesåret, nådeåret. Et godt år for flest mulig mennesker. Det er et nådens år med frihet for slaver og flyktninger, rettferdig fordeling mellom fattige og rike, og nåde for alle. Hvert syvende år var et sabbatsår, og etter det syvende sabbatsåret så kom dette frigivelsesåret. Og de fleste opplevde selvfølgelig dette 50. året bare en gang i livet, og det året betydde den store forskjellen. Det var før og etter. Og for at folk av alle slag over hele landet skulle få vite at nådeåret hadde begynt, ble det plassert hornblåser på alle høyder og hauger, fra tempelet i Jerusalem og helt til landets yttergrenser. Og det de blåste i var en shofar, altså et værhorn, for når overste presten kom ut fra det aller helligste i tempelet i Jerusalem på den store soningsdagen, og løftet hendene og sa «Shalom, fred», da begynte hornblåserne å blåse i sine værhorn, og lyden de skapte med shofar, den kalles for jobel, og derav så kom dette ordet jubelåret. Pinse betyr 50. Og koblingen mellom nådens år og åndens komme, den er åpenbar. For Gud vil at alle mennesker skal få høre om nåden i Jesus Kristus, og det skjer gjennom deg og meg. Hør Apostlenes gjerninger 2:1-4. Da pinsedagen kom, var alle samlet på ett sted. Plutselig lød det fra himmelen, som når en kraftig vind blåser, og lyden fylte hele huset hvor de satt. Tunger, liksom av ild, viste seg for dem, og den delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Da ble de alle fylt av den hellige ånd, og de begynte å tale på andre språk, ettersom ånden ga dem å forkynne. FNs internasjonale år setter fokus på noe som trenger alles oppmerksomhet. Som for eksempel gorillaene i 2008, flaggemusene i 2013, urbefolkningen i 2019 og frukt og grønt i 2021. Og så må jeg innrømme at jeg er litt usikker på hva som er fokus for FNs internasjonale år i 2022. Men én ting er jeg helt sikker på, og det er at 2022... det er et Herrens år, anno domine. For når det fortelles om noe spesielt som har hendt i historien, så sier vi gjerne at det skjedde i det Herrens år, eller anno domini, som det heter på latin. Og det blir gjerne forkortet til a.d. og årstallet. Og anno domini er opprinnelig året for Jesu fødsel. Da startet en helt ny tidsregning. Og årstallene vi bruker forteller om det er før
eller etter Kristus. Betegnelsen Herrens år startet da Jesus ble født, men det har enda ikke tatt slutt. Derfor kan vi gjøre hvert år til et Herrens år, og kanskje 2022 kan bli starten på en ny tidsregning, også i ditt og mitt liv, et før og etter Kristus, skal vi be sammen. Herre Jesus Kristus, vi vet så lite om morgendagen, nesten ingenting. Vi vet ikke om året som vi har gått inn i blir et vidunderår eller et forferdelig år. Og det vil skifte, og jeg ber deg om hjelp til å takle begge deler. Og jeg ber Herre om at dette året uansett må få være et Herrens år. Så vi gir dette året til deg, og så overgir vi oss til deg for dette nye året. I Faderens, Sønnens og Den hellige åndens navn. Amen. Det er makt i de foldede hend. I seg selv er de svake og små. Men mot all maktens Gud, du dem vender. Han har lovet at svar skal du få. Det er svar underveis, engler kommer med. Om det drøyer.